Yes, da kan vi ønske velkommen til FKH Direkte. Du har sannsynligvis registrert det. FK Haugesund har spilt uavgjort 2-2 mot Norges beste lag, Bodø-Glimt. Og skåringene kom som følger. FK Haugesund startet som et godstog. Etter 10 minutter så skårer Alexander Søderlund etter forarbeid av Tore Pedersen. 1-0 stod det også til pause. Hugo Vettelsen, innbytteren, utlignet til 1-1 etter 76 minutter. Samme mann sendte Bodø-Glimt i ledelsen 2-1 etter 86 minutter på et godt skudd, og da trodde FK-fansen at slaget var tapt. Men i det 90. minutt så kom superinnbytter Mats Berg Sande i en gunstig posisjon, vippet ballen over keeper, og dermed 2-2. Hva skal vi si, Fardi? Var det greit med uavgjort her ute i dag? Ja, jeg synes det er greit mye jeg har gjort. FKH er fantastisk i første kvarter i første omgang. Produserer 4 store muligheter og bør lede både 1 og 2 og kanskje 3-0 hvis de får utdeling på alt. Men så tar Bodø-Glimt over og styrer det meste. FKH kommer litt tilbake i slutten, så FKH går til pause med 1-0 ledelse etter å ha hatt 70-30 i possession til Bodø-Glimt, så den er litt heldig. Andre omgang er for så vidt ganske jevn, synes jeg. Bodø-Glimt er litt bedre, men ikke såpass mye at det er noe og mer det kan komme med. Men så 2-2 synes jeg er et helt ok resultat på en kamp som er utrolig gøy. Og uten at FK Haugesund har å skuffe oss i noen kamper nå i det siste, så slo de tilbake med fund og klem i dag, for i dag var det noe holdende å se på, Thomas. Ja, helt fantastisk. Altså, jeg var jo og så Rosenborg også, og det var jo med all respekt et langt gjesp. Mens i dag, som ferdig sier første kvart i 20 minutter, så smeller jeg meg ordentlig til, og det skapes sjanse på sjanse, og det er utrolig artig å se på med dag også. Hvor mye hjelp fikk FK Haugesund i det faktum at Bodø-Glimt spilte en tøffe kamp i Roma så sent som på torsdag kveld? Altså det er sikkert ikke noe minus, men jeg vil heller ha fokus på det at Haugesund gjør en fantastisk kamp. Fordi at vi ser i glimtvis at når Bodø-Glimt setter på farten og det stemmer for dem, så er de vanvittig gode. Men jeg synes FK er veldig godt forberedt og spiller litt sånn både fornuftig, men også litt sånn respektløst. De bare trykker til. Så nei, all honnør til FK i dag. Vi skal gå gjennom spillerbørsen før vi får spillere inn i intervjusonen her, og da begynner vi som vanlig med bakkostemann Egil Selvik. Ja, Egil Selvik er solid. Jeg synes kanskje han kan ta den siste skåringen. Ellers så er det ikke så veldig mye å gjøre, synes jeg. Jeg lurer på om en mulig straffesituasjon han var involvert i første omgang med Brunstad-Fet der, men så han får en 5 av meg. Bekkene har fått litt kritikk i det siste. Hva skal vi si denne gangen om Ulrik Fredriksen først? Ja, han står godt defensivt, synes jeg. Han har Pellegrino på seg, så synes jeg er helt ut av form og tror han ikke så mye. Det er gangen han blir satt under press, det er når Bjørkan kommer, og da henger han litt i stroppene. Men jeg synes det er en godt gjennomført kamp, spesielt i andre omgang av Ulrik, så han får en 6 av meg. Tore Pedersen, han la som sagt opp til det første målet til Alexander Søderlund. Skøyt, ble retur. Søderlund satte han inn. Greit når han bidrar den veien også. Betyr det at han spilte en bra kamp i dag, eller? Ja, Tore synes jeg som regel alltid er bra. I dag synes jeg han er veldig bra i forhold til at han har Norges beste kamp på seg. Han ble kjørt skikkelig en gang i første omgang, der han ble kjørt karusell med. Eller Solbakken, ja. Ellers så står han godt i det, og er modige, tørr, god i oppspillfasen og tørre å by på seg selv. Har noen litt slurvet avleveringer i andre omgang, men det er fordi at han spiller en høyre fot, han spiller på venstreback, så han blir satt mye opp på venstrefoten sin. Men det er en solid prestasjon av Tore mot Norges beste kant, så han får en 7 av meg. Så er det de to danskene i midtforsvaret. Begynner med Anders Bertelsen. Ja, jeg synes begge stopperne synes jeg er solide. Bertelsen har noen der han prøver å bryte foran i første omgang, så han bommer litt på. Ellers synes jeg han står ekstremt godt i det, og Leina, Norges beste spiller, spisser på god avstand, så han får en 7 av meg. Kaptein Tidemann, hva vil du si om han? Nei, altså, når det er rolig på stadion, så hører du at du har en tydelig sjef der ute. Han styrer hele bakre 4-åren og hele laget, og er veldig mye av det som skjer der ute, og er på alle spillerne og får de opp på tåhev. Så jeg synes det er fantastisk å ha en sånn kaptein som står så godt foran som han gjør, så han får en 7 av meg.
Hva sier du om hvordan han har vurdert de fem bak? Er det noen du ville løfte opp eller satt ned? Nei, jeg er helt enig med Feidi. Det er solid håndverk det som skjer bak der, også, og ikke minst kapteinen som styrer med stødig hånd og er veldig tydelig. Så nei, jeg er helt enig. En spiller 4-3-3 i dag, sånn som jeg leser det. Ja, det er nok ikke helt 4-3-3. Jeg tror nok det er tilnærming til 4-2-3-1 og 4-4-2. Og det ligger i hvert fall i tre blokker i første omgang, ser jeg i hvert fall. Og litt uheldig med det, men det kommer jeg kanskje tilbake til. Men ja, det er litt sånn, de spiller nok ikke rent 4-2-3-1 og 4-3-3. Så det er en blanding av alt. Uansett, den som var lengst bak oss på midten, oftest, det var Kevin Martin Krygård. Han ble byttet ut etter hvert, men han leverte vel varene før det, noenlunde? Ja, jeg synes han er veldig god, egentlig. Spiller mot ekstremt gode indreløpere her, og jeg ser av og til så går de mann-mann, og av og til så går de ikke mann-mann, så det var litt sånn vanskelig over midten, men jeg synes han står veldig bra og er god og trygg med ball. Stusset litt på at han ble tatt ut, kom seg godt tilbake til, men han får en sekser av meg. Han som ofte opererer nærmest Krygård, det er jo Peter Terkelsen. Hadde seg en scoring i dag, så ble han annullert? Ja, jeg er litt usikker på om den. Jeg har ikke fått sitt den situasjonen nok, men jeg synes han så litt merkelig ut, men det kan godt være at det er rett. Men jeg synes jo han begynner å få inn et ekstremt godt nivå av Terkelsen. Jeg synes han er enorm løpskraft, kommer i boks, jobber i begge boksene, er god med ball, så han synes jeg er veldig bra i dag, så han får en 20 av meg. Det er mange poteter på midten der for FK Haugesund. Den aller mest anvendelige er kanskje Sondre Liseth. Sprong og jobber som vanlig? Ja, for meg så er han BB i dag. Han får en 8 av meg. Jeg synes han er ekstrem i stort sett alt han får å ta seg. Enorm arbeidskapasitet, god med ball, trygg i avleveringene og et aktivum. Og kommer ofte i situasjoner som gjør at det skjer noe rundt han. Så der har FK Haugesund gjort et av våre kjøp, synes jeg. Han fikk en 8. Han måtte hinke av banen 10 minutter før slutt, men det så ikke alvorlig ut. På flanken, på venstre, finner vi Kristoffer Velde. Ja, Kristoffer Velde synes jeg er ekstremt kul i dag. Jeg synes han gjør mye kule ting med ballen, og det synes jeg vi fortjener her på Haugesund Sparebank Arena. Han er en entertainer og gjør ting med ballen som få andre gjør. Så har du alltid noe å plukke på han, som du alltid har på Velde. Men det aktivum han er, det positive han tar med seg, og alt det han lager, altså nå hadde vel han den ballen til Terkelsen som ble annullert også, så jeg synes jo han er ekstremt mye med i det offensive som skjer, samtidig som han legger ned en god innsats, så han får en 20 av meg. Ja. Vi skal snakke med Peter Terkelsen her før vi går videre på børsen. Fornøyd med 2-2 mot Bodø Glimt? Altså, det kan man næsten kun tillade sig at være, når det er Bodø Glimt og så bra et lag som dem, og så få point med. Det er jo en positiv ting, men alligevel så går man med sådan lidt ambivalent følelse i kroppen, fordi vi endnu en gang kommer foran og ligesom gør den job, vi føler, vi skal, og så i og for sig smider det lidt en føring igen, og der sidder lidt i kroppen der, kan jeg godt mærke, men lidt misfornøjet med det, men vi viser stor, men bra mentalitet og kommer tilbage og får et point med, og det er noget, vi har manglet i et lidt fattigt hold, der har været de sidste par kampe. Altså, vi vil det jo stadig gerne 100% og ud at blive bedre, så det er dejligt at få et point med. Men ja. Men det at du er lidt mellem fornøjd, er det farget af, at du havde en scoring, så du kanskje mener var en reel scoring? Altså, det, jeg tror mest det er på holdets vegne. Altså, det er ikke så meget, fordi jeg scorer selv, men det er mere det der med, at man føler at virkelig, der var noget at hente i dag. Altså, vi kommer foran, vi har store chancer. Vi kan få målet til 2-0, mener jeg, det er på det tidspunkt, jeg scorer. Jeg er stadig rimelig overbevist om, at der ikke er offside. Og så har det været en anden kamp, og så er jeg sikker på, at vi kunne holde den hjem. Og så smider vi det jo lidt igen, som vi har gjort og haft tendens til, og det er jo noget, vi skal arbejde på og blive bedre på. Men jeg er stor ros til gutter med, vi kommer tilbage og får et point med, og ja, fornøjet med det. Ja. Dere fremstod i en bedre udgave i dag, end dere har gjort på nogle kamper. Har det med modstanderne at gøre, at dere har en ekstra tænding, når dere skal møte Norges bedste lag? Altså, selvfølgelig er man tændt, når man møder Bodø, det siger jo sig selv, men jeg synes ikke, at det kan være en undskyldning, fordi det er eliteseriekampe. Altså, vi spiller om 3 point hver gang, lige meget om det er Starbæk eller Bodø. Man ser forskel på, dere føler med. Ja, man ser forskel, men det er jo det er noget, vi internt skal arbejde med for laget, for man burde ikke se forskel, føler jeg i hvert fald personligt. Ja, selvfølgelig er det tjekt at spille mod de bedste, men,
Men vi skal jo også se som et lag, som vi er muligheder, når vi møder Stabæk, og vise, at vi er det bedre hold der at vinde. Så det kan godt være, at der er en lille forskel der, at mentalt ligger der et eller andet, vi underbevidst gør, men det er ikke noget, der burde være der, føler jeg. Jeg synes, vi skal gå ind til samme kamp med samme indstilling hver gang. Tak for brotten, Petter. Skal vi så? Veldig er du utilgjengelig, eller skal vi vente? Vi kan ta en liten prat med Kristoffer Velde her, kanskje. Du ble byttet ut 10 minutter før slutt, eller hva det var, og spent i båsbøtt, eller hva det var. Du var ikke fornøyd når du ble tatt ut der? Nei, det er spørsmål om kampen, liksom. Hva var det som gjorde at du var misfornøyd, for å si det sånn? Nei, still meg et annet spørsmål, så gikk jeg ikke stå og snakke. Men dere spiller en god kamp. Til tider så rundspiller dere Norges beste lag i små perioder. Det er vel grunn til å være fornøyde med denne opptreden ut på her i dag, selv om det bare blir rett poeng? Ja, altså vi spiller en bra kamp. Vi får en fin start på første gang og står godt defensivt. Altså, hadde ikke de spilt på torsdag, så hadde de sikkert vunnet her i dag. Men det er jo sterkt å spille i hjørten til Norges beste lag. Hvordan merker du at det er Norges beste lag i forhold til tempo? Hvordan merker du at det er et godt lag dere spiller mot i dag? Nei, de har kvaliteter over hele linjen. Det er basisferdigheter over hele linjen. De har tempo over hele linjen. Så det de leverer i kamp inn og kamp ut, det er imponerende. Så ja, vi henger litt etter i noen situasjoner, men alt i alt så står vi egentlig bra i det. Merker du at det var en ekstra tenning i dag før kampen, i og med at det var en spesiell motstander som stod på motsatt sida? Ja, så det er jo alltid kjekt å spille i Eliteserien, og noen kapper er jo selvfølgelig kjekkere enn andre. Ja, så litt ekstra motivasjon får du jo, men ikke noe sinnssykt mer enn et annet lag. Men det hadde vært surt også å gå tomment herifra hvis du ikke hadde fått den sene scoringen fra Mats Berg-Sander der? Ja, nei, det hadde vært surt det. Fin scoring av Mats, så fortjent. Så han har stått på nå i nesten 2 år, så fint å se den gå inn. Greit, takk skal du ha, Kristoffer. Vi skal få snakke med andre her også. Kjetil Knudsen håper vi jo får noen ord med. Forstår du forresten skuffelsen til Kristoffer Velde oppe dette her? Han fremstår i hvert fall skuffet. Ja, han er nok skuffet for at han blir tatt ut, hvis det er det du tenkte på. Og det synes jeg han har all rette, for jeg synes jo han var et aktivum, og jeg synes ikke at du skal ta ut aktivummet ditt når det er såpass sent i kampen og det er såpass mye på spill, så jeg synes det var et feil valg. Skal vi se, Tore og Tore Pedersen, det ender 2-2. Er du letta, er du skuffet, hva tenker du til denne kampen her? Sliten i hvert fall, men altså, jeg er jo fornøyd med at vi kommer tilbake. Det er jo, holder på å miste seieren igjen, sånn som miste alle poenger igjen på slutten, men så kommer vi tilbake igjen, så det er jo fornøyd med, men så er det jo litt for enkle mål vi slipper inn, og ja, det er noe vi må jobbe mot neste sesong da, det er jo å kunne holde på ledelser. Men det er skikkelig guts i laget. Dere går fryktinngytende ut der de første 10 minutterne. Ja, det var vi bra. Det var vi veldig bra. Vi kan jo vel, jeg hørte at vi kunne vel lede 3-0 etter 15 der, så jeg synes vi responderer veldig bra i starten og har veldig bra go. Og så er det jo selvfølgelig når de er så gode til å holde på ball, så blir det jo seige bein og det blir jo, vi har tungt ut på der, men jeg er fornøyd med 1 poeng. Beskriv, hva var det siste som ble sagt i garderoben før dere gikk ut? Beskriv liksom hvordan dere tente dere før dette oppgjøret. Nei, det var jo mange som var engasjerte da, og mye som ville ut. Men det var jo det at de har jo nettopp spilt kamp der på torsdag, og de har sikkert tunge bein, og det er ofte litt tungt å komme i gang. Så da var det bare det å prøve på for start og la de kjenne oss, og det lykkes vi gjorde da. Men med litt mer utdeling så kan vi jo lede mer. Ja. Men du må gjøre noe med selvtilliten og sånt, og prestere så bra mot det som beregner som det beste laget i Norge. Ja, så klart. Og så er det jo sånn at det er jo noe vi må jobbe med for meg. Det er jo sånn, det har nesten ikke noe å si hvem vi møter. Altså, møter med bondelag eller topplag så er det jo ofte tette kamper eller sånt, som er jo, det handler jo sikkert litt om innstilling og selvtillit på gjengen. Ja. Litt over 5000 tilskuere i dag, gøy å spille sikkert. Ja, veldig godt, og det hører vi, og det er lenge merkt, så det er veldig godt å høre. Takk for det, Tore. Yes. Jostein, ja, jeg føler meg nesten med å gratulere med 2-2 her, for det var en forrykende kamp til 10 år. Ja, det var det. En god fotballkamp, sikkert for publikum. Kjekt å sitte på
på benken og få det med seg, det gir litt sånn adrenalin. Så, fine kamp. Dere går ut i 120. Hva var det du sa til dem rett før de gikk ut på her? Nei, det var vel ikke det vi sa, men det ble så. Du får den ene etter den andre, og så baller det på seg, og så er det nok et litt sånn desillusjonert Bodø-Glimt-lag som trenger litt tid på å komme inn i det. For du ser når de finner rytmen, så er det knakende godt fotballag. Tenkte du før kampen at dette er sjansen vår, i og med at de var nede i Roma torsdag kveld? Ja, jeg tenkte at mentalt kan det være en sånn liten fordel, men altså, hallo, det er et lag som vi har tenkt om hele veien, at nå har de vært ute på reisen og taper de, men de, enten så er det spinat eller så er det flybensin, men det er et meget bra, solid Bodø-Glimt-lag. Så ikke overraskende i det hele tatt. Etter noen skuffende forestillinger i det siste, så må det være voldsomt godt å få et sånt løft så dette, når du ser at ting fungerer? Ja, det er kjekt å se at det er guts i grupper, og at man fremstår seg et lag. Det har ikke vært mange poenger man har tatt i høst, så det å slippe å tape og ha en god prestasjon, ikke minst for et så bra publikum som det var i dag, det tror jeg er viktig for oss. Mats Berg Sande har du satt inn på i kamp etter kamp etter kamp, uten at det har skjedd så mye skitt at han har kommet inn på, men i dag så slo han ut i full blomst, og enormt viktig scoring. Ja, kjekt for han. Han har vel vært i fryseboksen i Kjøbing nå i 2 år, så er det en mann som fortjener å oppleve det, så er det Mats. Ja, og du jublet godt, Ivo, da tenker jeg, da han satt han der. Jeg gjorde det. Jeg synes det var fortjent utifra hvordan kampforløpet hadde vært, og at vi klarer å reise oss igjen på slutten, det er kjempebra. Når dere ligger i den posisjonen dere gjør på midten der, og hverken kan klatre voldsomt eller dette så voldsomt, setter dere små målsettinger nå da? Og hva er eventuelt målsettingen videre nå for sesongen? Jeg er jo dritlei av journalister som til stadighet skal spørre om vi er motivert til å spille eliteseriekamper. Det er jo helt håpløst. Det er jo det vi lever av. Fotball er ferskvare. Hver gang du går ut på banen, det er det som teller. Og det er det du drar med deg inn i treningsveket. Så skal vi bli bedre på noe tid, så må vi jo spille gode fotballkamper og utvikle oss. Hvis vi ikke gjør det, så legger vi ned hele driten. Men nå snakker ikke så mye om motivasjonen, men om dere har små målsettinger, bare for å ha noe skikkelig å gå etter, og tenke at ok, vi skal klare den 6. plassen. Eller? Den neste er jo alltid den beste, så nå er det jo Viking som kommer. Sikkert et fullsatt Stavanger stadion, vi har knapt hatt poeng på utebane, så det er også å reise ned der på kunstgraset der, og kunne bare slippe oss løs og rive med oss noe, det er jo et kjempe utgangspunkt for oss. Ja, halvt at det er ting å glede seg til fortsatt. Ja, det er det. Flott. Hvor var vi henne? Vi har undergjort Velde, vi har et par spillere igjen her. Niklas Sandberg, hva synes du om han i dag? Nei, det er litt sånn som vi er vanlig med Niklas Sandberg. Det er mye løpskraft, det er mye frem og tilbake, og så er det litt med denne sluttprodukten da, så ikke han får ut. Jeg gleder meg til den dagen han klarer å få ut potensialet sitt, spesielt offensivt da, at sluttproduktet blir litt bedre, sånn at det, all den arbeidet han legger ned, at det får en litt annen ende da, så han får en 5 av meg. Og til slutt, målskårer, eller 1-0 målskåreren, Alexander Søderlund, holdt i 70 minutter i dag. Ja, vi må høre med Bodø-Glimt-spilleren her, hva en tenker. En leder 2-1 altså, til det gjenstår 5 minutter over 10, og så skårer innbytter Sande. Hva tenkte du da? Nei, det er skuffende så klart. Jeg er jo involvert i den situasjonen i tillegg. Alfons roter til, og så rotes det vel enda litt mer for den gikk mål, synes jeg. Så det er typisk at når du slipper inn mål, så er det ofte en konsekvens av flere feil på rad, og det føler jeg den situasjonen. FKH-spillerne er sånn tålig greit oppe nå, på grunn av at de følte de leverte bra. Hvor mye tjente de på at dere hadde en tøffe kamp nede i Roma så sent som på torsdag? Nei, det er vanskelig å si. Jeg føler, i hvert fall for min egen del fysisk, så er jeg der jeg skal være. Så jeg skal ikke skylde på det, men så klart det er jo en mental utfordring da, å gå fra på en måte å spille der vi gjorde på torsdagen, og så komme hit, og så klare å nullstille og holde høyde og fokus på rett plass. Så det er mulig at vi bommer litt der, så kjørt som vi blir de første 10 minutterne, så
Så det er godt mulig at vi ikke var helt til stede til å begynne med, men så klarer vi å få kampen inn i våre spor allerede etter de 10 minutter, føler jeg, og kontrollerer det meste og har i hvert fall en mulighet som nesten er utrolig at ikke vi skårer på det første. Og så kommer Hugo inn, sånn som han har gjort de siste kampene, og er veldig avgjørende før vi roter etter på slutten. Hva synes du om dagens motstander, FK Haugesund? Nei, det var akkurat som forventet. Det er et voksent lag som kjemper med nebb og klør, og de første 10 så håndterer vi det veldig dårlig, og etter hvert så synes jeg vi får kampen i våre spor, men jeg er ikke noe overrasket over det Haugesund leverer. De er et meget godt hjemmelag, det er 8-2-2 eller hva det er for noen som er statistikken før i dag, så vi tok ikke lett på det. Dere får ha god tur hjem. Det er en stund siden du har vært hjemme nå, sikkert. Jeg har vært ute på tur i uken nå, så det blir godt å komme. Takk for det. Skal vi se. Vi skal preke med flere folk etter hvert til ro. Søderlund, ja. Hva synes du om 1-0-skåreren? Nei, jeg synes jo at han legger ned en god innsats som vanlig. Han er god, jeg synes det er god, spesielt i andre omgang. For da begynner de også å ta ut Elias Hagen, og da begynner de å være litt taktisk bedre. Han gjør jo en strålende jobb i oppspillsfasen. Er god og trygg som alltid er, får brukt størrelsen sin. Men han får en 6 av meg og blir litt trekt fordi at han kan score både 2 og 3. Så er det for en 6 av meg. Ja. Når du hører hva spillerne sier her, det er tydelig at FK-spillerne synes at dette var stas. Dette er en god prestasjon som de kan liksom leve på og bygge på videre. Ja, men det er klart. De må jo ta med seg den energien de får av kampen her. Og har du gitt 2-2 til hvilket som helst annet lag mot før Bodø/Glimt, så tror jeg de fleste har tatt imot det. Men som jeg sier, det er en solid prestasjon av FK, selv om etter hvert så er jo Bodø/Glimt dem som fører kampen, men jeg synes står brukbart imot, og som Ferdi sier, at vi Søder blant annet burde ha puttet igjen, og så nei, de skal være bra fornøyd med kampen, synes jeg. Etter hvert i sendingen så skal vi snakke litt om din nye jobb i FK Haugesund. Er det sånn at du ser på FK-kampene på en annen måte allerede, merker du, når du liksom har rettet trøyer på? Ja, gjør jo det, men så han som var i stad, Brede, er jo tjukkeste slekta mi, så følger litt med han, ja, selvfølgelig, også i og med at jeg kjenner Kjetil litt i Bodø/Glimt, men følger med på FK, absolutt, og det har jeg for så vidt gjort hele veien siden jeg kom hit, så synes det er spennende det som skjer. Hvis ikke jeg følger med nå, så må du sørge for å stoppe Kjetil Knudsen når han er ferdig å bli intervjuet der borte. Hvis vi skal gi noen karakter til trenerapparatet, hva vil du si da etter en sånn kamp? Først og fremst vil jeg jo si at FK fremstår i dag som de har baller, og de har et ekstremt mot, altså de tør å spille seg ut. Og det synes jeg kanskje er det mest imponerende i dag, da, at de tør faktisk å spille litt, for de kunne fort vært sånn at de havna i fella der de bare slo langt og spilte ballen fra seg, og inngangen til kampen var jo perfekt. Altså, jeg tror kanskje en av reseptene for oss å gi Glimt litt motstand og stå høyt på dem, og det lykkes FKH med. Så ble de spilt veldig lave. Som jeg sa innledningsvis, var det 70-30 possession til Glimt i første omgang. Går i 3 blokker, og det tror jeg de bommet litt med. Elias Hagen fikk litt for mye mellomrom mellom FKH sin midtbane og spissduen på topp der. Den justerte de andre omgang. Jeg synes trenerne kom veldig bra ifra det. Jeg var ned på 4-tallet i stunden, for jeg synes byttene ikke var gode. De var heldige, synes jeg, med Mats Sande i slutten der nå, for det å ta ut Velde, det å ta ut Kryger, det synes jeg var feil. Liseth var ok, han sleit med krampa, men de to buttene der synes jeg var feil. Og gjerne også, skulle gjerne holdt Søder litt lengre, fordi at mistet litt av rytmen. Alexander, gratulerer med fine 1-0-scoring der. Ja, det var jo fint av Tore i så fall. Det var lett for meg. Ja, han skal sette seg inn. Ja, da, jeg hadde jo en like stor tidligere i kampen, så det var jo, ja, det var greit. Ja. Hvor oppmuntrende er det å klare å prestere såpass bra mot et så godt lag i dag? Nei, altså, jeg har jo vært på den siden der jeg har spilt Europa, så skal du inn i en elitseriekamp, og det er ganske tungt å komme i gang. Så vet jeg at de kommer utover i kampen, og så blir beinet litt bedre, så vi hadde jo en plan om å gå hardt ut i begynnelsen, det funket jo veldig bra. Og så vet jeg at meg og Liseth, når vi klarer å flytte bein, så blir det vanskelig for dem. Så det funket greit det.
Når du blir byttet ut etter 70 minutter, er det sånn at du ikke hadde klart å spille mer? Gir du signal, eller hvordan er det? Jeg ga signal. Jeg kjente at det begynte å krampe seg i den der duellen der jeg kom igjennom. Så det var det nesten bare å tenke at okay, friske bein er kanskje bedre. Ja. Det er sikkert ekstra artig å spille sånne kamper, slett, når du vet at det er det ypperste av motstanden du kan få her i Norge. Ja, altså, det er jo et kjempegodt lag, men sånn... Det er Bodø-Glimt da. Jeg tenker at hvorfor skal ikke vi være like gode? Altså, vi er ikke en mindre lag egentlig. En mindre klubb. Så vi skal jobbe for å få det til å bli jæklig bra her også. Ja, det er offensivt og fint det. Farlig ikke helt fornøyd med byttene i slutten der. Det ble trippelbytt og vil ikke at Velde skulle gått ut og sånt. Ble det for mye å ha det gode på slutten, eller hva synes du? Nei, altså, det ble jo litt vanskelig da når vi kommer unna der og litt sånn som det, så ja, man kan jo alltid kritisere bytter, men i kampens hete så er det ikke så lett. Det vet Farid alt om, det er ikke lett å vite hva tid vi skal bytte. Nei, av og til får FK Haugesund, eller som oftest får de kritikk for at de bytter for sjelden, og i dag bytter de en sånn trippelbytte, det er sjeldent. Ja, men det handler litt om å se rytmen i kampen, og det er litt sånn som så jeg sa, jeg synes jo ikke skulle tatt ut Søderen og si at han hadde kjent det litt, men han må jo bite litt i seg, for det handler litt om rytmen i kampen også. Jeg synes du var godt inn i det, du tok ut Elias Hagen, du og Liseth jobbet godt i blokker der, så jeg synes det var litt for tidlig da. Ja. Nei, men jeg har jo med formen, og jeg må jo kanskje bli litt bedre trent, så det ligger vel der. Det kommer fryktenytene til neste sesjon. Kjerper meg, kjerper meg. Kjetil Knudsen, 2-2, hva tenker du... Hva tenker du om det? Er du misfornøyd i og med at han kommer så sent, den utligningen til FK Haugesund? Ja, det er jo jeg. Måten han kommer på. Men først og fremst så er jeg litt stolt av måten vi holder roen på. Vi får en orkan midt i trøyene fra første sekund. Da henger ikke vi i stroppen i det hele tatt. De tar en utrolig fortjent ledelse. Og da er det mange lag som kan knekke, i hvert fall litt med det vi har vært igjennom, men vi holder roen, og jeg synes vi spiser oss gradvis inn i kampen, og det blir mye ballinn av uten de store mulighetene i første omgang, men jeg føler litt sånn at mer og mer i kampen så føler jeg at vi har bra kontroll, og når vi snur det til 2-1, så bør vi og skal vi dra inn den kampen, og det klarer vi ikke på grunn av en dum misforståelse inne i 16-meteren vår. Så summen av det, jeg er faktisk ganske stolt av det de gjennomfører i dag. Men var det en tung jobb å preparere laget til denne kampen med masse reising og reise rett fra Roma til Haugesund og så videre? Ja, det er sånn det. Vi spilte klokken 9 i Roma på torsdag. Vi satt i bussen etter pressekonferanse 12:15, og så skal de spise og så skal de prøve å få litt søvn. Men vi kan ikke bruke det som en unnskyldning. Vi hadde en fantastisk opplevelse i Roma. Vi har en ganske bra prestasjon, og så er det kamp igjen på søndag i serien. Og enten er vi klar, og vi klarer å restituere og gjøre jobben, eller så kan vi i hvert fall ikke bruke det at vi i Europa ser en unnskyldning. Jeg synes den blir for billig for meg, men at det er krevende, ja det er det. Men det er... fantastisk læring for spillerne i forhold til å stå i det løpet over tid. Og vi kommer til å ende på 47 kamper i år, og det er en fantastisk virkemiddel for å utvikle både lag og enkeltspillere. Ja, dere opplever jo en helt annen hverdag når dere spiller sånne kamper. Mourinho, hvordan fremstod han som makker for deg på sidelinjen? Nei, han er jo en meritert trener, men akkurat i den kampen så var han litt sur, så det ut som. Så da var det, han var utrolig charmerende og hyggelig i Bodø, i hvert fall en stund. Men nei, det var ikke den siden han viste i Roma, men vi lærer av å stå i det gamet der, og så kan du av og til lære på kanskje på hvordan du ikke skal være også. Så det var ikke sånn jeg ville gjort det, men det er ikke så mange som spør meg om akkurat det. Jeg forstår at du og Thomas er gode chommier. Hvor kjekt synes du det er at han har fått seg jobb i FK Haugesund og skal løfte damesatsingen i klubben? Fantastisk. Meg og Thomas ble kjent på pro-lisens. Det er sånn kjærlighet med første blikk av det, sant? En flink, dyktig mann som dere skal være glad dere har fått i området, og nå blir det satsing i Haugesund, og det er jo fantastisk.
for hele byen, tenker jeg. Og jeg tror jo at dere har, eller de har funnet rett mann til å løfte damefotball i denne regionen. Er du overrasket over hvordan han har slått ut i full blomst som trener de siste par sesongene? Nei, absolutt ikke. Kjetil har jo visst i mange år at han er en dyktig fagmann og flink, så det er jeg overhovedet ikke overrasket over i hele tatt. Hvis jeg tenker tilbake, det stemmer at FK Haugesund var i samtaler med deg før de ansatte Jostein Grinhaug som trener? Ja, jeg var, må tenke. Jeg tror det var i 2012 så var jeg i samtaler med dem. Men jeg tror ikke... Hvor nære var du? Hvor nære var du? Ja, det må du spørre Haugesund om, men skal jeg være helt ærlig, så tror jeg var ganske langt unna. Jeg tror de tidlig ringet ut kandidaten Jostein, så jeg tror ikke jeg var veldig nært med. Det har irritert deg siden? Nei, overhovedet ikke. Det var et hyggelig møte, og jeg tenker at Haugesund skal få ta sine valg. Og det har vært bra for Haugesund, og kanskje det var greit for meg å... Reise et annet sted. Ja. Takk for praten. Lykke til med resten av sesongen. Det blir jo litt av et race, Thomas, de skal gjennomføre nå. Hva tror du i forhold til kampen mot Molde her? Klarer de å ri han av, selv om de bare klarte ett poeng her i dag? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke Bodø/Glimt slipper det her. De har vist at de, som Kjetil selv sier, de bruker ikke noen unnskyldninger her. Og de er dyktige med å restituere og er godt forberedt og gjøre klare spillerne igjen. Så jeg tror at Bodø/Glimt drar inn her. Hva er det med han manner, rolig og sindig, gjør ikke mye ut av seg, men det kom bare gode resultater i kjølvannet av han. Ja, det handler nok ikke bare om Kjetil Knudsen, jeg tror det handler like mye om teamet han har bygd opp med Kalvenes og så videre. Så jeg tror summen av det teamet han har satt sammen er mye av grunnlaget for suksessen til Bodø/Glimt, så det er jo fantastisk kjekt å følge med dem, både hjemme og ute i Europa. Røper han noe til deg, om han kunne tenkt seg å reise til Trondheim, eller... Kan han noe tenke? Ja, altså, alle er jo smigret over å ha at Rosenborg interessert, det er klart, men nei, de kortene tror jeg han holder tett enda. Så. Men det som du ferdig sier at Kjetil er jo en dyktig leder, men han er jo en dyktig teamleder, så det er jo utrolig tro mot spillestilen sin og måten de ønsker å dyrke den, og det er jo det som over tid har gitt resultatet her. Ja. Mats Bergsande, det er på tide at vi trekker deg inn i sendingen vår her. Du har blitt byttet inn i hver bilige kamp denne sesongen her, men endelig så bar det frukter i dag. Fortell hvordan du opplevde den situasjonen omtrent på overtid. Nei, det var utrolig deilig å se han gå i mål. Jeg var sikkert Norges rekord for innoppgjøret i år, så det var deilig å se, ha en betydning i hvert fall. Ja, det så ut som en av sjansen var litt tapt, men plutselig så snudde du, og så fikk du ballen med deg likevel. Ja, skjønte ikke hva som skjedde. Plutselig bare løpte i hverandre, og så var det bare å løpe rett mot mål, og så håpe på det beste, så gikk han i mål. Så det var deilig å se. Stemmer det at du ble kalt for Grealish av enkelte? Nei, stemmer ikke. Det var at jeg har sokkene lavt. Det er derfor de kaller det. Det er sokkene som gjør det, ja. Ikke det så mye annet. Minner litt i slepen stil. Kanskje litt, men jeg skal kjøre på med den. Så, men hva gjør en sånn viktig scoring som dette med en spiller så deg? Kjenner du at du nå begynner å få et løft her? Ja, altså de er jo selvfølgelig gnist, de gjør det. Så i hvert fall sånn som jeg stanget i hele år og ikke fått mål eller målpoeng når jeg kom inn, så var det deilig å ha betydning i dag. Så de gir et løft, så det var deilig. Føler du at du hadde fortjent å starte i flere kamper enn du har gjort? Du har bare startet én gang, tror jeg. Ja, én kamp. Ja, så selvfølgelig føler jeg at jeg har fortjent det utifra treningene vi har hatt. Men igjen så er det Jostein som velger ut laget. Så når han ikke velger meg, er det bare å fortsette å jobbe på hver uke. Så kommer sjansen til slutt. Men hva er det som er idealrollen din? Hva er det du helst vil spille? Nei, jeg vil jo helst spille innerløper. Så det er det som er favorittposisjonen. Så, men Jostein har prøvd meg litt på kant også, men... Jeg vet ikke, har du spilt der før, så er det litt sånn uvant. Ja. Men i dag går du hjem med en god følelse. Ja, så det blir der du legger seg i dag. Strålende, takk skal du ha. Ja, kjekt at sånne typer får en oppmuntring som i dag. Ja, men husk på at det er få av sånne som Mats Sande her i Norge, fordi at det å stå i det i så mange år uten å få betalt for alt den arbeidet du legger ned, det er beundringsverdig. Og jeg har sett en del økter, og han er en god treningsspiller, så det er synd og litt, kanskje litt merkelig at han ikke har fått mer spilletid basert på det han har gjort på treningsfeltet. Men nå har de en sånn politikk at de kjører mye i det samme. Så kan vi alltid diskutere om det er rett inn i klubb som FKH, men det er noe sånt de velger å gjøre det, og da går det dessverre litt utover Mats Sande. Ja.
5166 tilskuere på stadion i dag. Det er vel årsbeste, så vidt meg bekjent. Vi må ta et par andre kamper her. Thomas, en tidligere klubb, Avaldsnes, skuffet stort i dag da de tapte 3-1 hjemme for Arnar Bjørnar. Det var ikke bra, Thomas, for nå blir det meget spennende her i siste serierunde. Ja, jeg hadde virkelig håpet at det hadde vært en seier i dag, for da har det vært helt sikkert at det ikke har vært noe nedrykk. Nå lever det helt inn, så... Jeg tror vi avses Berga likevel, fordi at Rosenborg tar vel imot Lyn siste runde i Trondheim, så det bør være greit. Og så er det også mulig å ta poeng på Nadderud mot Stabæk, men det blir ikke lett, det blir det ikke. Du har jo sagt hele sesongen at Avaldsnes klarer seg lett, og det sier du fortsatt da, eller? Ja, det kan du gjerne si, men utifra de prestasjonene de har gjort de 3-4 siste kampene, så har det egentlig vært midt på tabellen lag, men de sliter på siste tredjedel og sliter i begge boksene, så det har liksom vært det som har vært problemet, og i dag leverer de bare en fryktelig kamp. Så basert på kampen i dag, så fortjener de kanskje ikke å stå i divisjonen, men vi får håpe for alt i verden at Avaldsnes holder seg, sånn at vi har et flaggskip her de neste årene. Vard Sotra, det var den andre lokale kampen som ble spilt i helga. 2-1 i Storhall Karmøy. Bortelaget tok ledelsen midtveis i første omgang, men Agano Diallo, innbytteren, utlignet til 1-1 15 sekunder etter at han kom inn på, og 3 minutter på overtid skåret evig unge Roy Miljeteig, sånn at Vard vant 3-1. Og nå husker jeg ikke, har de fortsatt sjanse på tredjeplassen? Nei, den røyk vel nå, tror jeg. Så nå er det vel fjerdeplassen som det kriges om, for Arendal er vel nok poeng foran. Og Skeid rykker opp, og det er jo fortjent, det har vist seg som det beste laget. Ja, så lenge Egersund går på sin vanlige smell, så det gjorde. De hadde alle muligheter til det, men bommet borte mot Rosenborg og nå hjemme mot Notodden, så nå er det Skeid som rykker opp, og det er nok vel fortjent, og de hører nok kanskje hjemme i Obos-liga nå. Sist jeg snakket med Thomas Dahle, da var det onsdag, eller var det torsdag kveld? Torsdag kveld, da var det sånn lansering av damesatsinger, og ikke minst de røpte da at det var Thomas Dahle som blir ny trener. Hvor mange gratulasjoner har du fått etterpå? Nei, det har vært helt fantastisk. Det har vært på alle, altså Facebook og Messenger og meldinger og alt mulig som det har vært, og alle jeg møter. Jeg synes det er utrolig gøy. Ja. Jeg snakker med en del folk, jeg merker jo liksom hvor varmt velkommen du er i FK Haugesund. Hvor godt er det å oppleve det fellesskapet når du har vært gjennom en tung periode selv? Nei, det er utrolig. Måten jeg blir tatt imot på er helt supert, så det gir jo masse energi og blir enda mer giret på å komme i gang, så det ser veldig bra ut. Ja, du får ikke prestasjonsangst at du nå forventer alle at du skal rykke opp i eliten på 4 sesonger? Neida. Det er heldigvis ikke sånn. Så vi skal fortsette å jobbe litt sånn som det FKH er tuftet på, med at vi skal bygge litt sånn stein på stein, og så skal vi selvfølgelig opp og frem, det skal vi, men det som jeg sier, at det er tempoet, og det får vi ta underveis. Per nå så har ikke jeg nok kunnskap om den spillergruppen skal rå over enda, så jeg vet ikke helt hvordan vi ligger an, men jeg skal selvfølgelig gjøre mitt for at vi skal bygge et godt fundament for at vi skal være robust nok til å ta steg. Da vi erfarte at det var Thomas Dahle som kom til å bli ny FK-trener, så skrøyte du voldsomt av han. Hvorfor var han det absolutt rette valget for denne satsingen? Nei, først og fremst er jo, vi får jo en på en måte litt lokaltrener som har vært her, og så kjenner klubbene rundt omkring her, så det er jo en gave for damesatsingen til FKH at vi hadde, eller at FK Haugesund hadde Thomas tilgjengelig, fordi at en mann med den kompetansen og den erfaringen fra damefotballen, og så få den i en sånn nysatsing, det er jo gull verdt. Jeg snakket med Hallgeir Broen tidligere i dag, styreleder i Avaldsnes. Han sa at det er helt klart at her skulle en ha satsa i sammen. Det er bare plass til ett satsingslag på Haugalandet. Hadde du jo helst sett at det hadde skjedd, hvis det var klima for det? Ja, klart det. Det hadde vært det beste for alle parter, og for damefotballen og jentefotballen her i distriktet. Men nå er det noe en gang sånn, så da får vi bare gjøre det beste ut av det, og så får vi håpe på at Avaldsnes overlever, og at FKH kan komme opp i groben bak det igjen. I sendingen vår på Avaldsnes i dag, så ble det sagt, jeg husker ikke hvem som sa det, at dette kommer til å gå seg til på sikt. Det er helt naturlig at det blir ett lag til slutt. Tror du jo at det kommer til å gå den veien, når
partene ser at her må en bare samarbeide? Ja, vanskelig å si, men jeg tror det er litt sånn som vi sier her nå, at det blir viktig at AVSN så holder seg. Det er kjempeviktig for regionen i første omgang, og så er ikke FKH helt klar enda til å ta steget helt opp. Vi må som sagt gjøre oss robust nok til å tåle det, men på sikt så får vi se hva som skjer, men det viktigste nå er at vi har flere gode tilbud til de spillerne som er her. Det blir viktig. På onsdag har dere den første treningen deres, hvor dere sikkert inviterer litt spillere utenom Djerv og Haugar og sånt i Haugar-hallen. Jeg kan røpe noen navn, hvem dere har invitert? Nei, det får vi se. Men blir det voldsomme sånn telefonering i løpet av vinteren nå for å prøve? For det er jo ikke godt nok bare Djerv og Haugar, det har vel årets sesong hvis dere skal klatre litt kjapt? Nei, da, men det er klart at vi ønsker jo å forsterke oss, absolutt. Så vi får se om det er spillere som tilhører regionen her som ønsker å være med på den reisen vi skal ut på. Så det blir spennende å se om vi klarer å knytte oss noen spennende navn. Er det naturlig å samtale med Avaldsnes, at den som er nummer 16, 17, 18 der, om de kan komme over, eller? Ja, det får vi se. Avaldsnes er jo en av flere klubber vi må prate med, selvfølgelig. Så jeg håper at vi klarer å få til et godt og fruktbart samarbeid, og at sammen så kan vi løfte det tilbudet til de beste spillerne rundt omkring i regionen her. Det er det som blir viktig. Ja. Jeg tror vi skal runde av der. Det er mye vi kunne snakket om, men neste FK-kamp den er om to uker, lørdag. Jeg tenkte, er du lørdagskveld i Stavanger mot Viking? Det kan bli en fest. Ja, det ble en fantastisk fest. Nå vant jo Viking 1-0 i dag, så det er jo for alvor med i medaljekampen oppe, så det blir en super lørdag. Reiser du på bortekamp også, eller er du fan nå? Ja, nei, men det kan være spennende å ta turen dit, absolutt. Det blir det. Takk for at du fulgte oss. Høydepunkter fra kampene FK Haugesund, Avaldsnes, Verd og så videre får du i TV Haugland Sporten i morgen.